Hjertelig velkommen alle dere som nå sitter hjemme og ser på. Velkommen til Polyteknisk forening og Polibok, vårt bokbadkonsept. Jeg heter Jarand Hole. Jeg er styreleder i Polyteknisk forenings energinettverk, PF Energi. Og dagjobben min er jo da som overingeniør i NVE. Og nå skal vi bruke den neste timen på et veldig spennende tema, og jeg har gledet meg veldig mye til dette bokbadet her. Jeg har med meg to veldig opplyste og reflekterte gjester. Anja Bakken Riise, velkommen til Polyteknisk forening. Tusen takk for det. Du har jo nettopp gitt ut en bok hvor du har brukt deg selv som et slags forsøkskanin i et eksperiment. Hva, kan du bare fortelle litt? Hva var det som fikk deg til å skrive den boken? Ja, hva var det? Altså, det var mange ting. Noe av grunnen til at jeg ville skrive boka var... det var egentlig at som leder, jeg er leder av en miljø- og solidaritetsorganisasjon som heter Framtiden i våre hender. Og der får jeg veldig ofte spørsmål fra folk som lurer på hva kan jeg gjøre? Det kan være på så banale ting som liksom, hva er mest klimavennlig, en kopp kaffe eller en kopp te. Men mange lurer jo også på om det overhodet er mulig som nordmann å leve bærekraftig. Og det var noe som jeg kjente veldig på den tørkesommeren 2018. Særlig altså her på Østlandsområdet, der det i tre måneder bare var sånn ekstrem hete og tørke. Og vi ble møtt av overskrifter som bønder som måtte sende dyrene sine for tidlig til slakt, fordi at de ikke hadde nok gras til dyrene sine. At de fikk ikke tak i fôr fra verken fra Norge eller fra andre deler av verden, fordi at de andre landene vi vanligvis importerer fôr fra, også var utsatt for tørke. Og da kjente jeg veldig en sånn akutt krise, litt sånn panikkartet følelse av at klimakrisen er her, den er her nå, og jeg ville vite at jeg ikke bidrar til å forverre den situasjonen. Så jeg lurte på, ok, hvordan vet jeg det? Hvordan kan jeg finne ut at jeg ikke bidrar til å forverre den situasjonen som vi står i nå? Og da gikk jeg til klimaforskningen og prøvde å finne ut, ok, fra de der store tallene, ok, vi må halvere verdens utslipp innen 2030, hva betyr det for meg? Hva er mitt handlingsrom? Hvordan skal jeg leve da? Og så prøvde jeg å gå metodisk til verks for å finne ut av det. Mm. Det resulterte i boka «Mitt klimaegenskap», og da har du brukt et halvår på å registrere alt du har gjort og spist og kjøpt. Ja, rett og slett. Altså, jeg fant jo ut at det å halvere verdens klimautslipp innen 2030, for hver og en av oss, så betyr det at vi maks kan slippe ut 2,5 tonn CO2 innen 2030. Så må vi enda lenger ned etter det. Vi skal jo ned i null. Men 2,5 tonn CO2, det hadde jeg ikke noe forhold til før jeg begynte. Det fikk jeg etter hvert. Nordmenn i dag slipper ut med denne måten å regne utslipp på. For det her er en måte som kalles, altså det er forbruksbasert utslipp, og da tar vi med de utslippene som oppstår i produksjonsland, som altså ofte er utenfor Norges grense. Men da tar du med alle utslippene hele veien fra Kina eller Bangladesh eller hvor det nå er, varene dine kommer fra. I dag så slipper nordmenn ut 11 tonn CO2 per person i snitt i løpet av et år. Vi skal ned til 2,5 innen 2030, så vi må kutte utslippene til hver enkelt med minst 3/4. Jeg tror vi kommer litt tilbake til hvordan og hva du har gjort av erfaringer. Men vi må ha med deg også, Heike. Heike Eide fra Holmås. Du er da bærekraftsjef i Multiconsult. Og hva fikk deg til å skrive denne boken som du er aktuelt med, Kloden brenner? Hva må gjøres? Nei, altså det var vel egentlig tre ting. Det ene var at jeg syns at klima, og dette høres litt rart ut, fordi denne boken kom jo i våres, og nå er jo klima gjennom valg og alt mulig sånt, kom mye, mye høyere på dagsorden. Men når jeg satt i gang med dette for halvannet år siden å skrive denne boken, så følte jeg at vi hadde vært gjennom en koronakrise, eller vi var inne i en koronakrise, og jeg følte at kontrasten ble enormt stort mellom måten vi håndterte koronakrisen på, og måten vi som samfunn forholdt oss til klimakrisen. For klimakrisen er en eksistensiell krise, sant? Det handler om hele livsgrunnlaget og alle tingene rundt oss, og det fikk alt for lite oppmerksomhet, og alt for lite krisestemning
rundt alvoret i dette. Klima ble liksom en sak på linje med om skal vi ha en ekstra time fysisk aktivitet på skolen, skal vi bygge motorvei eller skal vi bygge jernbane og så oppi dette. Der er liksom klima. Så det var den ene, var at det var for lite oppmerksomhet, for lite krisestemning, og jeg synes det var behov for å bringe til torgs min erfaring, nemlig at jeg hadde skjønt, men etter altså, hadde brukt utrolig lang tid på å skjønne hvor alvorlig og hvor altomgripende klimakrisen er, og hvor mye som det er nødvendig å gjøre for å klare å få det til. Så det var den ene, krisestemningen. Og det andre var at jeg har 16 år på Stortinget og tenkte at jeg hadde jobbet både med klimatiltak som hadde funket, og som jeg visste funket, og som kutta utslipp den dag i dag. Og jeg hadde jobbet med ting som ikke hadde funket, og som jeg ser ikke førte til de klimagassutslippene som jeg tenkte. Så det var det andre, at jeg hadde erfaring med liksom å komme med tiltak som faktisk kutta klimagassutslipp. Og det tredje var at jeg synes at perspektivet om at skal vi klare å få til alle de klimakuttene som er helt nødvendige at vi klarer å få til, så er vi nødt for å ha et perspektiv på det som sikrer rettferdig fordeling, og vi er nødt for å ha fagbevegelsen med på å klare det. For klarer vi ikke å få til en omstilling som fremstår som attraktivt for folk, som er trygghet for folk, alle kan være med på å offre litt, men du må vite at i andre enden så blir det bedre. Og klarer du ikke å få til det på en skikkelig måte og få med deg fagbevegelsen på å gjøre nettopp dette, så tror jeg det er helt utenkelig at vi får til et rask nok omstilling. Hvis fagbevegelsen stiller seg på lag med de som skal utvinne olje og sier at nei, vi må fortsette å utvinne olje til den siste droppen i Nordsjøen, eller fagbevegelsen står og sier nei, vi skal kjempe mot et hvert krav til kutt av CO2-utslipp i industrien, vel, da kommer vi aldri til å klare å kutte rask nok, og derfor trenger du en politikk som har det rettferdige fordelingsperspektivet. Og det er det tredje perspektivet jeg løfter opp i boken. Og du starter jo, som du sier, litt med denne kriseforståelsen, og du introduserer din egen lille analogi, badekarmodellen. Hva er den går ut på? Den går ut på akkurat det som det tok meg 20 år å forstå. Jeg tror jeg gikk med første klimademonstrasjon i Bergen i 1990 på opptakten til klimatoppmøtet, eller det store bærekraftsmøtet i Rio. Der Gro Harlem Brundtland hadde vært med på å skrive om vår felles fremtid og utfordringene med bærekraft. Ting som er like, altså snakkes like mye, minst like mye om i dag som det gjorde for 30 års tid siden. Det var min første klimademonstrasjon, men det gikk altså 25 år før jeg forsto at det var ikke sånn at for å klare å håndtere klimakrisen så måtte vi gå fra å øke utslippene til å redusere de litt. Når jeg begynte i politikken i 2001 og ble valgt inn på Stortinget, så økte klimagassutslippene til Norge, og min tanke var at vi er nødt til å snu det sånn at det begynner å gå nedover i stedet for, fordi det er det verden trenger. Jeg skjønte ikke da det som jeg nå har skjønt, nemlig at klimagassutslippene må til null for at vi skal stoppe temperaturen i å fortsette å stige. Fordi klimasystemet vårt, atmosfæren vår, er som et badekar, der all CO2-en vi følger opp i, ved brenning av olje, kull og gass og nedhugging av regnskog, det blir værende i atmosfæren, i badekaret om du vil, og er med på å varme opp temperaturen og kloden. Og derfor er det kun det å kutte helt ned til null utslipp som vil stoppe temperaturen fra å stige raskere. Og det som også ligger der er jo at jo fortere vi klarer å stenge kranen, jo fortere vi klarer å halvere utslippene, desto lengre tid har vi på å komme helt i mål til null. Men det haster, og vi må altså halvere utslippene våre frem til 2030 som klode, hvis vi skal klare å få til dette her, og klare å ha en fair sjanse til å begrense oppvarmingen til 1,5 grader. Og det må vi, fordi det blir bare verre og verre jo mer temperaturen stiger. Mm. Og badekaret ditt, det representerer hele kloden, ikke sant? Og vi er vant til å forholde oss til geografiske utslipp. Mm. Det er det som SSB publiserer, og som man bruker mye tid på debatten i Norge. Mm. Det er kanskje en grunn til at du introduserer en litt annen måte å regne på, nettopp på grunn av at det ikke er CO2-en kjenner ikke landegrensene like godt som vi. Kan du bare si litt om den jobben dere har gjort med og tankegangen rundt det forbruksjusterte? Ja, altså, fordi i Norge, altså, som en del av det internasjonale klimarammeverket, så har hvert land
et ansvar for sine egne klimautslipp, altså de utslippene som oppstår innenfor det landets sine grenser. Men det vi ikke fører regnskap over i dag, og heller ikke har noe form for ansvar, eller tar noe juridisk i hvert fall ansvar for, det er de klimautslippene som oppstår i produksjonen av varene våre. Og de klimautslippene som oppstår når vi eksporterer olje og gass ut av landet, og det forbrennes andre steder. Men det skal Heike få lov til å snakke om etterpå. Men et land som Norge, og de fleste industrielle, eller mange rike industrialiserte land, har jo flyttet ut. Altså, vi har outsourcet nesten all vareproduksjon til andre land, til Sør-Øst-Asia. Altså, alle klærne våre kommer nesten fra Kina og Bangladesh, Vietnam. Veldig mye av elektronikken vår. En del møbler produseres i Europa, noe produseres enda lenger rundt. Altså nesten absolutt alt vi omgir oss med i dagliglivet vårt, det er produsert andre steder. Så det betyr jo at vi har noen veldig store skjulte klimautslipp som Norge da ikke tar noe for ansvar for i dag. Så det vi i fremtiden våre hender har fått utarbeidet er egentlig et forbruksbasert klimaregnskap for Norge. Og der ser vi altså de territorielle utslippene i Norge ligger på rundt 50 millioner tonn per år. Når du tar med de forbruksbaserte utslippene, så ligger vi på rundt 58 millioner tonn CO2. Det er mye vi kan gå inn i der, men vi mener ikke at man skal erstatte den territorielle eller geografiske regnemåten, eller gjøre om på det internasjonale klimarammeverket. Men vi mener at vi trenger å få på plass en bedre oversikt over den totale miljøbelastningen fra nordmenn, på, både gjennom forbruket våre, så vi ønsker oss et forbruksbasert klimaregnskap. Vi ønsker oss også et regnskap som synliggjør utslippene som oppstår fra all oljen og gassen og det vi eksporterer ut av landet. Ja, for der er du inne på en litt annen tanke. Når det forbruksbaserte klimaregnskapet hensyn tar det man varene man eksporterer og importerer, så får vi jo mer utslipp fra klær, som du er inne på, elektronikk, til vår egen hverdag. Men samtidig så betyr jo at utslippene fra produksjonen av olje og gassen som eksporteres, ikke havner på nordmenns kappe, men på de som kjøper den varens kappe. Du er jo i boken din langt på vei inn på at vi kanskje heller burde tatt ansvar for de utslippene som vi produserer, men som vi eksporterer. Som eksporteres og som etterspørres av folk utenfor Norge. Absolutt, jeg tror det er veldig vanskelig. Jeg tror liksom det er jeg tenker det du kan ikke snakke om, og det skriver jeg også i boken, du kan ikke snakke om norsk påvirkning på klima uten å snakke om olje. Fordi at oljen og gass er nordmenns største bidrag til klimagassutslippene i verden. Det er klart at utslippene fra oljen og gassen når den brennes i andre land er altså omtrent 10 ganger så stor som de samlede utslippene i Norge. Så det er å liksom bare lukke øynene og ørene for at vi påvirker klimaet på kloden mye, mye mer enn det vi i virkeligheten diskuterer, det blir liksom å fornekte sin egen innflytelse på og sin egen påvirkning på kloden. Så jeg sier, og jeg tenker jo at her supplerer jo egentlig bøkene til meg og Anja hverandre veldig, veldig godt. Fordi at det Anja snakker om, det vi er vant til å snakke om, det er utslippene, de direkte utslippene fra det vi holder på med i Norge, altså når vi kjører biler, når vi brenner olje, kull og gass, for å si det veldig enkelt. Mens det Anja snakker om er jo at vi må jo faktisk også ta ansvar for de utslippene som kommer av det fotavtrykket vi skaper som følge av alle klærne vi produserer og alle tjenestene vi har. Men den naturlige konsekvensen av dette er jo også å se på de indirekte utslippene av alt det som alle de tingene som følger av vår eksport av varer og tjenester. Og nettopp sånn er det jo næringslivet nå tenker i større og større grad. Næringslivet sier vi må ta og se, vi kan ikke bare se på de utslippene som kommer fra pipen vår. For veldig ofte er utslippene fra det du har av IT-tjenester, IT-utstyr, maten du spiser i kantinene, tjenestenreisene dine når du er rundt omkring, alle de tingene der slipper ut mye, mye mer og forurenser mye, mye mer. Og hvis du dermed bare konsentrerer deg om den litte, bitte lille biten for veldig mange bedrifter i Norge som handler om de direkte utslippene, ja, da glipper du det helhetlige fotavtrykket. Og det der jeg synes, ja, igjen, våre bøker supplerer hverandre, for vi utfyller hverandres perspektiver. For alle tingene er viktige. For altså, våre direkte utslipp er våre direkte utslipp.
men de er også de indirekte utslippene til masse andre folk. Og når vi, akkurat sånn som Anja skriver om i boken sin, de utslippene som kommer ved produksjonen av klærne som Anja og vi og alle sammen har på oss, og som dermed er våre indirekte utslipp, de er de direkte utslippene til noen andre. Og hvis vi ikke alle sammen gjør alt vi kan for å kutte klimagassutslippene, vi har fryktelig dårlig tid, så vi må gjøre alt vi kan med alle de tingene vi har innflytelse over. Og det må vi gjøre på en systematisk måte. Da klarer vi ikke dette raskt nok. Hvis du bare stirrer deg og sier, nei, jeg har bare ansvar for denne lille biten her. Sant? Du må øke, du må på en måte skaffe deg det overblikket og si sånn, nei, vi har ansvar for veldig mye mer, og det må vi faktisk prøve å gjøre noe med også. Så alle må gjøre alt de kan. Ja. Og da, du inne på bøkene deres, utfyller hverandre ganske godt. Når du har det individuelle perspektivet, så lurer jeg på... Det er kanskje to hovedspørsmål. Hvilke ting, eller varer, eller aktiviteter var det som gjorde mest utslag, og kanskje som var mest overraskende når du faktisk begynte å telle CO2-utslippene? Og hva tror du for deg er det vanskeligste å gjøre noe med etter at du har brukt et halvt år på et sånt eksperiment? Ja, gode spørsmål. Altså, jeg tror i stedet for å ta utgangspunkt i meg og hva jeg opplevde, så tror jeg jeg vil si noe om hva som er den store greia for nordmenn flest. For det tror jeg kanskje er enda mer relevant. Og det, altså, du kan, grovt sett, så de største utslippene fra hver og en av oss kommer fra transport. Altså hvordan vi får flytte oss i hverdagen, og ikke minst hvor mange lange flyreiser vi tar. Eller flyreiser overhovedet, men de lange er spesielt forurensende. Det er hva vi spiser, og det handler om hvor mye kjøtt og hvor mye rødt kjøtt vi spiser, og om vi klarer å spise opp maten. Og så handler det om boligen vår. Bor vi på mye plass, og har vi et trekkfullt hus eller leilighet, eller skal varme opp veldig mye samtidig, så bruker vi mye energi. Nå går det ganske, altså i forhold til en del andre land, så har vi veldig lave utslipp fra energiforbruket her. Men samtidig, ja, så det kommer jo litt an på hvor mye plass vi snakker om og sånn. For mange nordmenn, så er også utslippene fra opppussing et av de store avtrykkene. Jeg så jo for min egen del at noe av det som kanskje gjorde det enklest for meg å kutte utslipp, var jo bare å la være å flytte til en større leilighet. Altså, det her var jo, jeg målte mine utslipp under koronapandemien, og her i Oslo så var det i hvert fall... Det var veldig mange som flyttet på seg, og det var veldig mange som skulle pusse opp eller fikse og ordne og sånt. I 2020 så brukte nordmenn over 100 milliarder kroner på å pusse opp hus og hytte. Og en sånn, ja, liksom grovt estimat på klimautslippet fra de 100 milliardene vi brukte på opppussing er et klimaavtrykk som er dobbelt så høyt som alle innenriks flyreiser. Så det er ganske mye da. Så her er liksom den hårfine balansen mellom at du må vedlikeholde, men ikke pusse opp. Ja. Det er på en måte rådet. Og for de aller fleste, jeg tror kanskje at noen av oss synes det sånn, jo, men jeg tror det er viktig å vedlikeholde litt der borte nå. Altså sånn, veldig ofte, det aller beste du gjør for klima og miljø, er bare å si sånn, det er bra nok. Det er gamle kjøkkenet vårt fra 90-tallet, det er helt topp. Neida, men for de fleste, det som jeg så, noe av det som ga meg egentlig optimisme, du spurte om hva som var vanskelig. Okay, det som var vanskelig var jeg bor i Oslo, foreldrene mine bor i Tromsø. Jeg dro ikke hjem på besøk. Altså fly, det gikk ikke opp i klimaregnskapet mitt. Og det er jo vanskelig. Det er på en måte ikke holdbart for meg over tid å ikke fly hjem til foreldrene mine. Men det som ga meg litt optimisme da, var at jeg som bor, altså det skal med, jeg er en privilegiert person som har mulighet til å bo i ganske nært, altså i Oslo sentrum og i nærheten av kontoret mitt. Så i hverdagen, nå hadde jeg jo mye hjemmekontor, men ellers så kan jeg sykle og gå til jobb.
Og fordi de hverdagsreisene våre, selv om den enkelte reisen har lave utslipp, så tar vi så utrolig mange av dem. Det er til og fra jobb, det er kanskje til og fra butikken, til og fra fritidsaktivitet, skole, hva det noen er. Fordi at vi tar så utrolig mange av de reisene, så betyr det at for nordmenn flest så utgjør det hverdagsreisinga en veldig stor del av klimaavtrykket ditt. Det jeg så var at siden jeg hadde altså bortimot ikke noen utslipp fra hverdagsreisene mine, så hadde jeg jo plass til å reise på hytteturer hit og dit. Det ble en tur til og med danskebåten, som jo har et forferdelig klimaavtrykk. Men jeg kom her fra Oslo til København. Og alt det her, så jeg kunne, altså for meg så synes jeg at jeg fikk reise. Jeg hadde ganske, liksom, jeg kom her rundt og koste meg og liksom absolutt tilfredsstilt mye av reiselysten min. Og jeg klarte å holde meg innenfor det som var målet mitt, altså å kutte utslippene fra transport minst 3/4 fra dagens. Så jeg var på en måte innenfor, ja, hva skal jeg si, en måte å transportere seg på som er i tråd med Parisavtalen. Det var for meg optimistisk, og jeg bare så at hvis jeg tar tog, så kan jeg, altså, jeg kan reise så mye. Så der tenker jeg i hvert fall at det finnes noen muligheter. For nordmenn flest i dag så slipper man ut 2,8 tonn CO2 bare fra transport i løpet av et år. 2,8 tonn CO2. Og vi skal altså ned til 2,5 tonn CO2 totalt for alt, for alle våre utslipp innen 2030. Så det er klart at på transportfeltet må det skje mye. Og ansvaret kan ikke bare ligge, være opp til meg og deg. Her trenger vi strukturelle endringer. Det skriver du litt om, Heike. Er det håp for at Anja kan fly hjem utslippsfritt eller med lavutslipp i 2030? Eller? Ja, men det kommer ikke av seg selv. Det er, altså, måten å få det til på er jo ved at myndighetene sier at vet du hva, vi mener alvor. Dette med klimakrise, det er blodig alvor. Vi er nødt for å få fremskaffet nullutslippsalternativer for folk. Fordi at det kan ikke være sånn akkurat som Anja sier. Altså, du kommer et stykke, du kan velge vekk, men det er grenser for hvor lenge du kan velge vekk en del av de tingene som vi synes er helt nødvendige i samfunnet. Da. Og også alle utslippene. Sant? Du må jo spise mat. Det kommer vi liksom ikke unna. Men mat har CO2-utslipp tilknyttet produksjonen. Fordi utslippene i hele produksjonskjeden ikke er kuttet til null. Og det er da jeg sier at vel, altså, vår ambisjon må være veldig enkelt. Det er vi skal til null så fort som mulig. Og for å klare å komme til null så fort som mulig, så trenger du en politikk for å kutte utslippene til null så fort som mulig. Og da må du angripe sektor for sektor, og det er det jeg har gjort i boken min, og kommet med liksom konkrete forslag, både for hvordan vi lager en plan for å få det til, men også hvordan du skal løse det på de ulike sektorene. Og ta på transportsektoren, da, så er jo en av de stedene der vi jo i Norge har bevist at dette her, at det er mulig å ta 7-mils-skritt, eller 7-mils-steg. Både på, vi er det landet med den høyeste elbilandelen i nysalget i verden. Altså, vi har mye biler her i Norge, men vi er også utrolig gode til å ha nullutslippsbiler. Nullutslippsbiler reduserer utslippene av klimagasser. Vi er det landet i verden som har flest nullutslippsferger. Og hvorfor har vi nullutslippsferger? Jo, det er fordi vi har bestemt oss for at i Norge skal vi ha nullutslippsferger. Vi begynte med et offentlig anbud på en lavutslippsferge. Så kom et verft og et rederi opp og sa sånn, nei, vi kan faktisk levere en nullutslippsferge. Og når vi først hadde sett en nullutslippsferge, så ligger det enorm styrke i eksempelets makt. Når du først har fått eksempelet på plass som sier det er mulig med nullutslipp, så er det også mye lettere å si, ja, vel, hvorfor kan ikke alt være nullutslipp? Det er akkurat som med bil, det er akkurat som med biler, sant? Det er jo, altså, veldig mange var skeptiske til elbiler, men i det øyeblikket naboen fikk seg elbil, og naboen sa, jeg funker faktisk ganske bra med elbil, så er det mye lettere for deg å ta et valg i elbilretning. Og på transportsidene så er det jo sånn, nå vet vi at rederinæringen i Norge har sagt at de skal ikke kjøpe nye båter etter 2030, som ikke kan bare gå på nullutslippsdrivstoff, for de har en ambisjon om å være nullutslipp i 2050. Ja, det er båtene. Det er norske redere som sier det. Sånn skal det være på båtsiden. Vi har på flysiden, så kan myndighetene si, vet du hva? Hvis vi gradvis nå trapper opp kravet til nullutslipp, da blir det litt dyrere å fly. Det gjør det.
men du betaler altså for et mer miljøvennlig transport, fordi at du vil bruke biodrivstoff i stedet for fossildrivstoff. Du vil kanskje utvikle syntetiske drivstoff laget direkte av solstrøm. Du vil kanskje gå over til hydrogen laget gjennom elektrolyse fra solstrøm, og du vil og ammoniak, kanskje ikke på fly, men du vil på en måte få energieffektivitet der, og du vil få elfly. Og der vet vi jo at elflyene kommer. De er på vei fremover. Vi vet at de allerede har 2 setere, det kommer 4 setere, og vi vet om at det kommer flere småfly med sånn 19 og oppover seter, sånn som de gamle Twin Otterne og disse, men de kommer som elektriske fly, med mye lavere kostnader på drift og vedlikehold, mye mer robuste, på grunn av at elmotoren er mye, mye enklere å vedlikeholde enn en brenselsmotor, eller en fossilmotor, forbrenningsmotor. Men poenget er, du kommer ikke i mål ved dette hvis politikerne sier ja, nå skal vi overlate til markedet og la dette skje. Så hvorfor har vi elbiler i Norge? Jo, fordi politikerne sa det skal være, du skal slippe massevis av avgifter, og du skal få gratis parkering, og du skal få kjøre gratis i kollektivfeltene. Du skal få muligheten til å kjøre kollektivfeltene. Det var ikke CO2-prising som drev frem elbilsatsingen. Det var politikk for å få folk til å satse på elbiler. Hvordan med elferger? Jo, elferger kom fordi det offentlige sa vi skal bruke innkjøpsvakten vår til å kjøpe elferger. Og de første elfergene var dyre, men nå er ikke de dyrere enn andre ferger. Nå er liksom det å investere i en elferge ikke noe dyrere over livssykelen enn det er med andre ferger. Så her trenger du altså at politikken sier vi skal kutte utslippene til null på område etter område, og det er ved å stille krav litt grann frem i tid, sånn at næringslivet kan planlegge og gjøre de investeringene som trengs for å få til nullutslipp. Og det har vist seg å funke, og jeg tenker at det må være oppskriften på hvordan vi skal få det til fremover også. Ja, jeg satt der og tenkte på egentlig det du dro opp i stad, Heikki, eller en kombinasjon, fordi jeg synes du innledde så fint med å snakke om rettferdig klimapolitikk, og jeg kom akkurat fra Tromsø, eller fra Nord-Norge. Jeg reiste nå med boka, jeg var på en liten bokturné, så jeg tok først toget til Trondheim, hadde et arrangement der, toget videre til Bodø, hadde et arrangement der, så tok jeg hurtigbåt fra Bodø til Svolvær og hadde bokbad der, og så buss opp, og så hurtigbåt fra Harstad til Tromsø. Altså, og jeg tror at for noen av oss som ikke er så vant med å drive og farte rundt i Nord-Norge, at vi ikke helt har klart for oss hvor enorme, lange avstander det er snakk om. Det viser seg jo for øvrig da, at den hurtigbåten som jeg tok fra Bodø til Lofoten, den, altså, sannsynligvis så hadde jeg et større klimautslipp fra den turen enn jeg ville hatt om jeg hadde tatt et fly. Den informasjonen er jo ikke tilgjengelig. Det er jo ikke noe krav om å merke reiser med CO2-utslipp, for eksempel, som kunne ha gjort det enklere for folk å velge. Og man kunne ha priser inn høyere CO2-avtrykk, ja, uansett. Men det jeg tenker på, da jeg var i Tromsø, så var det noen som spurte meg, Anja, vet du hvor mange elferger som er i Norge nå? Og så sa jeg, ja, er det ikke 70? Og så bare hamret, hvordan visste du det? Og det, altså, jeg drev det research i boka mi. Men da sa han jo, fordi her er det jo ingen. Det, det finnes ikke elferger i Nord-Norge, eller nå overdriver jeg kanskje litt, og kanskje sier du på mer detaljer enn jeg på akkurat det, men det er jo en del steder i landet der man ikke ser de her løsningene tas i bruk, og da får man kanskje ikke noe følelse av at løsningene finnes. Og da blir jo også da er det ikke så rart at vi får den her dikotomien mellom ja, klima er en sånn der, et sånn byfenomen, og det er ikke noe realisme i det, og det finnes ikke gode løsninger for bygda eller for Nord-Norge. Og derfor er det så viktig at vi ruller det ut overalt, og at de løsningene blir synlige og tas i bruk over hele landet. Og jeg skrev ganske mye om rettferdig klimapolitikk i boka mi også. Jeg er helt enig med deg i fokuset på å få med fagbevegelsen og liksom, altså, hvor viktig fagbevegelsen er og arbeidsplassene når vi snakker om rettferdig klimapolitikk. Men jeg mener også at noe av den rettferdige klima- og miljøpolitikken handler om å gjøre det enkelt, billig, mulig for folk å leve miljøvennlig. Og det er noe som norske politikere, altså, det virker ikke som at de liksom har tenkt tanken på det å bruke. Altså, som for eksempel det at det er dyrere å ta tog enn å fly ofte. Det er dyrere å
reparere ting enn å kjøpe nytt. Det er dyrere å kjøpe grønnsaksburger enn kjøttburger på butikken. Og alle de her tingene, det er liksom... Ofte så snakker vi om det som at det er sånn, at det er en naturlov at det er sånn. At det er dyrere med tog enn med fly, for eksempel. Men det er det jo ikke. Det er jo politikk som gjør at det er billigere å fly, altså at man har unntatt, fly for merverdiavgift, at man har unntatt, eller at man subsidierer flyreiser indirekte, eller hva du nå, det spørs hvordan du definerer en subsidie, men med tax-free-ordninger for eksempel. Ikke sant? Sånn at du har jo masse politikk som gjør det billigere å forurense, og dyrere og vanskeligere å ta de gode miljøvalgene. Og der skulle jeg ønske at vi hadde en mer sånn politisk oppmerksomhet rundt det der med å få med seg folk og gjøre det faktisk mulig for folk å leve miljøvennlige liv. Jeg er helt enig. Og jeg tror jo altså, en av de gode tingene, gode nyheten er jo at hvis politikerne vil, så kommer jo elfly før i Nord-Norge enn det kommer i resten av landet. Sant? Altså, det kan fort i hvert fall være sånn, for hvor ligger småflyplassene? Hvor ligger kortbanenettet som er ideelt for elfly? Ja, det ligger rundt omkring langs hele kysten og oppover i Nord-Norge. Mm. Så igjen, det handler om hvor setter du inn trøkket for å få det til. Altså, det var jo en tragedie at det ikke ble ryddet ut hurtigladere raskt nok i Finnmark, for veldig lenge lå Finnmark helt nederst på liksom elbilsiden. Og det var ikke så rart. For hvis du skulle kjøre fra Øst-Finnmark til Vest-Finnmark, så var det liksom ikke noe særlig med hurtigladere der. Men det gjorde jo også at du fikk et lokalt engasjement. Jeg var tidligere medlem av Elbilforeningen, og når du først da fikk det lokale engasjementet for dette, så hadde jo de den beste saken i verden å kjempe for politisk, nemlig å sørge for å få opp mer elbillading. Nå kommer det jo også mer elbillading i hurtiglading i Finnmark, og du får også flere elbiler i Finnmark. Så det handler om akkurat dette, hvordan funker politikken. Og så tror jo jeg den andre biten, og du skal ikke undervurdere det der, du snakker om dette her med hvorfor er det sånn at de miljøvennlige løsningene er dyrere enn de som er de fossile. Vel, det er jo ofte sånn da, at hovedgrunnen til at miljøvennlige teknologier eller løsninger ikke er tatt i bruk, er at de er dyrere. Men det er jo politisk bestemt at det skal være sånn. Og jeg tror jo, det er et voldsomt engasjement nå for å øke CO2-avgiften og at forurenser skal betale. Men jeg vil jo mene og argumentere for det i boken min at det viktigste er jo ikke at forurenser betaler. Det viktigste er jo at forurenser slutter å forurense. Og det er jo utrolig mange måter å få det til på. Det kan du gjøre gjennom å pålegge folk å bruke mer miljøvennlige alternativer. Ta tidligere for eksempel, så var det sånn at skipstrafikken, de kunne forurense massevis med svovel. Da kunne man enten innføre en svovelavgift, eller skulle du pålegge dem å rense utslippene sine. Og det er jo ikke noe tvil om at det mest effektive er å pålegge og rense utslippene. Og skal du legge til havn i Norge, så må du ha rene utslipp. Og akkurat det samme med fyring. Sant? Det er ikke mer enn ett år siden, ja, to år siden, at vi kunne fyre med fyringsolje i oppvarmingen av husene våre. Så ble det forbudt. Og det funket det. Mye mer effektivt å få folk til å slutte å bruke fyringsolje og næringsbygg til å bruke fyringsolje ved å bare si, nei, vet du hva, dette er så dårlig at det skal ikke vi bruke. For her har vi gode alternativer. I stedet for å operere med en eller annen sånn CO2-avgift på fyringsolje. Så min inngang er den at vi er nødt for å være tydelige på at de stedene der det finnes gode alternativer, der regulerer vi i stedet for å bruke avgifter. For det er ingen folk som eier en gammel bensinbil som synes det er noe kult at de er nødt, altså føler at de har på en måte at de liksom blir mer miljøvennlige, og at det er dyrere å kjøre den fossilbilen. Det er jo mye bedre hvis den bensinen blir dyrere fordi du har vært nødt for å blande inn mer miljøvennlig bensin. Da er du faktisk en del av miljøløsningen i stedet. For kommer du opp i 100% biodrivstoff, eller bærekraftig biodrivstoff, eller nullutslippsløsninger, da blir det fortsatt dyrere bensin, men det blir i hvert fall en grønn løsning, og ikke bare høyere avgift. Og det tenker jeg er helt avgjørende på å fortelle folk at du er med på. Du er nå en del av en løsning, og ikke en del av et problem. Det er en følelse som er mye bedre for folk å ha med seg. Jeg får lyst til å gå inn litt, bare for å skape litt sånn forsiktig uenighet her. Se om vi får opp temperaturen, siden jeg og Heike er enige om det aller meste. Og det er jo, altså, eller på biodrivstoff da. Så jeg er jo
superskeptisk til det som en, altså sånn som i den siste i klimastrategien til den forrige regjeringen, så ble jo biodrivstoff løftet veldig høyt, og bioressurser generelt er noe som liksom skal tas i bruk på utrolig mange områder. Og det er veldig vanskelig å se for seg, i hvert fall altså hvis man skal gjøre det sånn som fly, luftfarten har jo ganske lenge snakket om biodrivstoff eller biojet fuel. Vi har ikke sjans til å dekke opp etterspørselen, altså dersom lufttrafikken kommer seg tilbake til et nivå som før korona, altså de, og da, altså, nå kommer det til å være en nedgang i arbeidsreiser, men de lange internasjonale flyreisene som var i så oppadgående kurve før korona, hvis vi kommer til et sånn type nivå med fortsatt vekst der, vi har ikke sjans til å dekke all den reisingen med såkalt bærekraftig biodrivstoff. Sånn at på en del områder, og jeg drar jo opp det her liksom dilemmaet også med elbiler, altså at jeg er fan nummer en av elbiler, vi skal elektrifisere alt overalt, så det her er ikke for eller imot elbil, men det er noe med at når vi ser på alle naturressursene som skal gå med til å produsere elbiler, hvis hver og en av oss, ikke bare nordmenn, men i verden, eller ikke sant, alle verdens land, hvis alle har en så bilbasert eller privat bilbasert transportløsning som vi har i Norge, så nytter det ikke. Altså, det går ikke. Sånn at vi må se på, for det første må vi se på å redusere transportbehovet. Enten om vi snakker om bilisme, eller om vi snakker om flyreiser. Og så må vi se på andre typer løsninger. På transport så tenker jeg at det handler veldig mye om kollektive løsninger. Et mye bedre mobilitetssystem, og da ser jeg en del på altså, koblinger mellom digitale løsninger, bestillingsløsninger, der du bestiller transport hjem på døra, men der bilen plukker opp flere, så det er en form for samkjøring. Nullutslippsløsninger, åpenbart. Men så vi skal ha alle de teknologiske løsningene som Heike er skikkelig god på å snakke om. Men det jeg snakker om i boka mi også, er behovet for å se på å redusere transportbehovet, redusere forbruket. Altså det med det eksempelet med bolig og oppussing i stad er jo litt sånn, det mest miljøvennlige du gjør er bare å la være. Bare ikke gjør noe. Ofte. Jeg vil jo egentlig tro at Heike er ganske enig med meg, men det hadde jo vært morsomt å høre. Nei, men jeg er enig, og det er et veldig godt poeng du har, sant? At det er ikke sånn at alle bare, altså det er ikke sånn at verden i dag kan erstatte all fossil energibruk med biobasert energibruk. Det er helt åpenbart. Mitt poeng er og derfor er du nødt for å både finne mer energieffektive løsninger. Noen av de er å la være å bevege seg, for eksempel som du snakker om, altså planlegge byer og nærområder på en mer effektiv måte. Altså alle snakker i festtaler om at det er mye bedre med Barcelona enn med Atlanta i USA, på alle sånne typer sammenligninger av byer. Det er mye bedre med tette og effektive byer der vi bor nært, og det er masse gode tilbud, i stedet for at du er nødt for å kjøre fra butikk til butikk for å handle med deg de tingene du trenger. Men samtidig så planlegges det for mye ny veiutbygging som fører til det motsatte, nemlig at vi blir mer som Atlanta og mindre som Barcelona i en god del av byområdene våre i landet. Og det er jo, så det er et helt riktig poeng. Og det andre knyttet opp mot det med bærekraftig bio er at det er ikke, som sagt, altså, det er ikke nok til alle. Men poenget er å si at i det øyeblikket du tar i bruk en bærekraftig løsning som er dyrere, så gjør det også mye enklere å gå over til neste skritt, som er å velge de nullutslippsløsningene som ikke bruker forbrenningsmotoren. Og jeg tenker heller ikke at det er et akseptabelt ting å si at vi har en bilpark i dag som er basert på fossil energi, så la oss bare fortsette å kjøre de fossil energibilene på fortsatt utvinning av olje og kull og gass, eller olje og gass da, for å putte på de bilmotorene i tiden som kommer. Der må vi ha en løsning, og der er bærekraftig biodrivstoff en del av den løsningen i en overgangsfase. Og det tenker jeg liksom, det er jo flere som er med på å drive frem dette,
gir folk en miljøvennlig alternativ, som er litt dyrere, men som da er et miljøvennlig alternativ og ikke bare en høyere avgift, så er du også med på å utvikle og ta i bruk de nye teknologiske løsningene. Jeg husker Zero for eksempel, miljøorganisasjonen Zero, gjorde en vurdering av dette knyttet opp mot elbusser, der de sa at i det øyeblikket du skulle velge å gå fra fossilbaserte busser til elbusser, så var det et sprang i kostnad som var høyt. Hvis du påla alle sammen å gå på biodrivstoff, så ble det spranget mye lavere. Og det gjorde jo også at du var med på å drive gjennom en elektrifisering av bussparken, både i Bergen og i Oslo, mye, mye, og andre steder i landet, mye, mye raskere enn det du ellers hadde gjort. Så det handler om hva er alternativkostnaden din, hvis du først skal gjøre noe på en miljøvennlig måte. Og da driver du utviklingen mye raskere i riktig retning, og det er det helt nødvendig å gjøre. Og det er ikke overbevist om at vi er enige om. Og så er mitt poeng med å skrive denne boken, og peke på de tekniske løsningene, det er å gjøre en ting, og det er å si at jeg synes jo at diskusjonen om på en måte forbruker vi for mye, er fotavtrykket vårt for stort i Norge i dag. Svaret på det er ja, helt åpenbart. Det er alt for mye bruk og kast. Vi må ha mye mer sirkulær økonomi. Vi må tenke gjenbruk. Altså, alle argumentene som du har i forhold til at vi må reparere klær, sende de videre, selge de mellom oss når vi er ferdig med de, i stedet for å kaste de og kjøpe nytt. Det er for billig med bruk og kast samfunnet, sånn som det er i dag. Vi må velge andre løsninger. Men helt uavhengig av hvor du står i diskusjonen om vi er mot økt vekst eller for økt vekst, så mener jeg at det er et viktig poeng å få frem at vi har de teknologiske løsningene. Det sier DNVGL, det sier Internasjonale Energibyrået. Løsningene for å komme til nullutslipp, for å klare å begrense utslippene i verden i tråd med Parisavtalen og begrense global oppvarming til 1,5 grad, de finnes. Men det handler om mangel på politisk vilje til å ta de i bruk. Og det synes jeg også er et selvstendig, viktig budskap å få frem, helt uavhengig av hvor du står i diskusjonen om skal vi opp eller ned i forbruket tiden som kommer. Definitivt. Men jeg støtter deg veldig der, Heikki. Og noe av det som... det høres kanskje litt sånn... litt enkelt ut, men vi... Altså, det er nesten så jeg får lyst til å si at når det kommer til klimakrisa, så tenker jeg at den kan vi løse. Altså, det er egentlig ikke så vanskelig. Selvfølgelig er det vanskelig, men det, på en måte så er det egentlig ikke så vanskelig å løse klimakrisa. Det som det som jeg kanskje mer uroet for, det er i arbeidet med boka mi, så har jeg innsett at jeg er blitt sånn ressursradikaler. Og det er når du virkelig går inn i det og ser på alle naturressursene som går med til å bygge byene våre, husene, veiene, alt forbruket våre. Altså, godt over halvparten av verdens klimagassutslipp kommer fra utvinning av naturressurser. Når du ser på ødeleggelse av, eller forurensing av vann, når du ser på utslipp av kjemikalier, når du ser på ødeleggelse av natur og så videre, veldig mye av det er koblet til utvinning av naturressurser som går inn i å lage byene våre, produsere tingene våre og så videre. Og hvis vi ikke klarer å finne smartere måter å organisere oss på, alt det som du snakket om i sted med hvordan vi planlegger byene våre, hvordan vi tilrettelegger liv for et lavere forbruk og så videre og så videre. Hvis vi ikke klarer å finne de organisatoriske nesten løsningene, så klarer vi ikke å få bukt på alle de naturutfordringene som vi står utenfor. Så er litt sånn, i skjæringspunktet mellom ødeleggelse av natur, mellom klimakrisa, så har du overforbruk av naturressurser. Og det, hvordan vi skal knekke det, nå som du har heldigvis, ikke sant, en stor del av verdens utviklingsland som er inne i en sånn vekstfase, masse mennesker som løftes ut av fattigdom, masse mennesker som ønsker seg, som har sett opp til vår levestandard og sett amerikanske filmer og vil ha det som vi har hatt tilgang på så lenge. Hvis vi ikke klarer å tilby eller vise til løsninger for hvordan man kan leve trygge, gode liv, uten det der enorme ressursforbruket som vi har hatt, så begynner jeg å synes at det er vanskeligere. For klimakrisa, masse av de tekniske løsningene, det finnes, det kommer, hvis vi bare har modige politikere, så får vi det på plass. Men det der med å samtidig ta tak i naturressursforbruket,
organisering av samfunnet vårt. Det synes jeg nesten en større nøtt, da. Begge dere skriver en del om sirkulær økonomi og et sirkulært samfunn. Og det ikke noe tvil om at det krever ganske det vanskelig å se for seg den omstillingen man skal gjennom, da. Og det kan også, noen av løsningene kan også være litt dyrere. Dere som en organisasjon med masse medlemmer, opplever dere på en måte at folk klare for det og med på det, eller må man alltid kompensere? Kjempegodt spørsmål. Langt på vei flertallet av nordmenn, vi har hatt masse spørreundersøkelser de siste par årene og under korona, der folk sier at de både, du har jo 6 av 10 nordmenn sier at de ønsker like strenge tiltak mot klima som vi har sett i møte med koronakrisen. Jeg opplever at kriseforståelsen hos folk flest til stede. Man skjønner at vi må ta tak. Men jeg tror at folk vil vite at det nytter. Og jeg tror at folk vil ha, de vil oppleve at det skjer på en måte som rettferdig. Det litt sånn, vi under korona så har vi alle gått med på en masse veldig inngripende restriksjoner, men det har vært en følelse av at alle skal bidra. Den følelsen har jo kanskje raknet litt for noen når man ser liksom hvem som sitter igjen som vinnere og hvem som sitter igjen som tapere. Og det tenker jeg er viktige lærdom å ta med seg inn i hvordan vi møter klimakrisen. Så jeg tror at folk er klar og de er med, men de vil vite at det funker. De vil at det skal skje på en rettferdig måte. Men så tror jeg også at litt sånn som Heike var inne på i stad, liksom, vi må se at det finnes gode løsninger. Og jeg tar opp i boka noen av de løsningene som jeg mener finnes. En ting er transportsystemet som jeg var inne på i sted, som litt sånn, wow, her finnes det masse spennende gode løsninger som både kan gjøre at vi kan reise mer sømløst, det kan gå raskere, det kan vi slipper å stå fast i kø bak masse biler, men liksom, ja, masse gode, fine liksom, fremtidsscenarier der. Det samme ser vi, altså, noen av oss har testet ut det siste med klesleie og kleslåning. Det finnes et kjempespennende lite firma som heter parkdressen.no. Leie ut parkdresser til små barn. De leverer parkdressen direkte i barnehagen. Og det er en sånn bestillingsløsning, sånn at når barnet vokser ut av dressen, så får den en ny dress som er litt større. Sånn at barnet, ikke sant? Alle som har små barn vet hvor mye du bruker gjæl klærne dine, og hvor mye du må skifte ut hele tiden. Der har de også funnet ut at barn gjerne tygg mye sånn på siden av dressen her, så det er liksom de samme områdene som blir ødelagt igjen og igjen, og da har de sett at de kan designe bedre parkdresser ved å ha en liten sånn her litt sterkere stoff her som du liksom, sånn at barna faktisk kan bite på den, og så kan de bytte den ut når akkurat den blir ødelagt, i stedet for å bytte ut en hel dress. Liksom, du ser at det kommer masse sånne spennende, gode løsninger, men det med å få rullet det ut i stor nok skala, tror jeg noe av den store utfordringen her, ikke minst fordi at Norge er i Norge, en sirkulær økonomi vil gjerne bety mer tjenester, det vil bety mer arbeidskraft. Og er det noe som koster penger her, så er det tida folk bruker på å jobbe. Sånn at liksom hvordan vi klarer det skiftet fra billige importerte varer til å ta i bruk liksom, dyrere tjenesteløsninger her. Den overgangen der tror jeg ikke skjer av seg selv, så her trenger vi liksom, tydelig politisk ledelse på den overgangen inn i den sirkulære økonomien, selv om den sirkulære økonomien kan være mer lønnsom på sikt, men enda ikke fra dag 1, tenker jeg. Nei, og det er jo en av, det er jo liksom mitt sånn hovedgrep i boken, er jo å si at alle må gjøre alt de kan, men statsministeren må ta ledelsen og lede an. Dette sa allerede utvalget som ble ledet til Connie Hedegaard og Ida Kreutzer, som er leder for Finans Norge, sa veldig tydelig på det. Vi trenger en koordinert stat, vi trenger koordinerte myndigheter som sier dette er topprioritert, dette må vi klare å få til. Og vi gjør det av to grunner. Det ene er fordi at myndighetene i Norge må forplikte seg overfor næringsliv og folk og si sånn at vel, 5 år frem i tid så kan du forvente disse reguleringene. Dette er det du er nødt for å levere på.
Og den sikkerheten har du ikke i dag. Som myndighet, altså biodrivstoff, politikken endrer seg fra år til år, og jeg jobber i byggebransjen, og vi ser jo der at myndighetene innenfor byggebransjen, de sier at de skal ha mål om at vi skal nå Parisavtalens mål om å begrense oppvarmingen til 1,5 grader, men de stiller ikke krav til byggesektoren og byggenæringen som i tråd med de målene. Og det tenker jeg, den koordineringen, den får du bare til hvis statsministeren sier, vet du hva, dette er topprioritert, dette skal vi få til, vi skal få til en rettferdig omstilling. Der ligger det jo i regjeringsplattformen som er kommet nå, egentlig et av mine forslag i boken, nemlig at man skal ha sånn klimapartnerskap, der næringsliv og arbeidsliv og stat går sammen om å planlegge for hva må til for å nå de målene som vi skal. Og det tror jeg er helt nødvendig. For jeg opplever i mange steder av næringslivet som opplever at klimakrisen er helt reell. Det kan være på grunn av flommer og vann, sånn som vi leste om i Aftenposten i helgen, som sier veldig tydelig at flom og vann kommer til å være kjempeutfordrende for Norge i årene som kommer. Og det er mange ting som kan gå i stykker som følger det. Men det kan være andre ting. Altså, blir det varmere om... Altså, de som lever av pensjon, for eksempel, og utbetaler pensjon til folk om 30, 40, 50 år, de tenker jo hvordan ser egentlig verden ut, og hvordan er mulighetene for inntjening og for økonomisk aktivitet om 50 år, hvis vi får stadig verre klimaendringer og stadig mer klimakrise. Og de er veldig tydelige på å si sånn, altså mange i næringslivet sier vi er nødt til å gå raskere, men jeg er bekymret for at myndighetene ikke evner å klare å levere nok regulering, nok krav til næringslivets omstilling. Og det ser du i bransje etter bransje, der man har fremoverlente folk som sier at vi vil gjerne ha strengere krav til oss. Enten det er på redersiden, eller det er i byggebransjen, eller andre steder, sier vi er klar for tøffere krav. Vi trenger mer fornybar energi til industrien, men det er vanskelig å se hvordan man skal klare å fremskaffe dette i den neste 10-årsperioden. Og jeg tror at det får vi bare til hvis statsministeren setter dette og sier dette med å løse og håndtere klimakrisen, det må være topprioritert. Her skal vi fra statens side være med på å bidra sammen med folk, med næringsliv, med arbeidslivets parter, om å klare å få til den omstillingen. Så fra en gammel politiker så er det på en måte interessant å merke meg at jeg har enormt stor tro på politisk vilje, men, og at politisk vilje og politikk kan løse mange av de utfordringene vi står oppi. Men jeg er også veldig bekymret for om vi er rigget, for om embedsverk og myndigheter er rigget for å klare et så rask omstilling som det vi skal igjennom. Og et sånt trepartssamarbeid, da, som du kaller det i boka, eller klimapartnerskap, det er jo kanskje med på å nå også folk flest. Folk flest jobber på et eller annet sted, og mange i Norge jobber i industrien, og du er jo litt opptatt av det at det også må komme litt unnafra. Du skriver også noe om dette med at faktisk individuelle personer også faktisk har en del påvirkning, da. Småsparerne, som du nevner litt. Og hva tror du, er det som skal til, eller må man fortsatt jobbe fra begge sider for å nå målet? Altså, det er litt sånn, vi trenger alt på alle nivåer nå. Men det jeg er opptatt av i boka mi, og et perspektiv som jeg ofte opplever at neglisjeres, det er ikke sant, hva som et tenkende, levende vesen, hva er min rolle i møte med klimakrisa og naturkrisa som vi står i nå? Veldig ofte så snakker man om klima som noe som noen andre skal håndtere et annet sted. Og jeg tror at for mange av oss er det litt sånn, ja, men hva med meg da? Det står krise overalt, ikke sant? I alle avisoverskrifter. Og så liksom skal ikke jeg gjøre noe? Så det var litt sånn noe av det jeg prøvde å finne svar på. Og da peker jeg på at du kan gjøre flere ting. Og til liksom spørsmålet ditt om hva påvirker, eller hva er det som er viktig, så tenker jeg at... Det viktigste i hvert fall som vi som enkeltmennesker kan gjøre, det er litt det der, vi kan gjøre noen ting for å begrense våre egne klimautslipp. Så det vi snakker om, ikke sant, hvordan du reiser, hva du spiser og litt sånt.
Men det er noe med altså, de signalene som vi kan sende både, altså, både til dem rundt oss. Vi mennesker er sosiale dyr, sånn at når du gjør noe, så er det sannsynlighet for at dem rundt deg legger merke til det, om det er familien din, eller om det er kollegaene, eller om det er naboen. Og så er det, altså jeg har sett så mange eksempler i arbeidet med boka på for eksempel småsparere som begynner å velge grønne spareprodukter, og der han som er intervjuet i KLP, Lars-Erik Mangseth, som jobber med bærekraftig finans, som sier, ikke sant? Bare det at altså det har blitt så populært med de grønne produktene våre, og det gjør at banken responderer og tenker, ok, vi må faktisk tilby flere grønne produkter. Hvordan kan vi utvikle oss til å bli bedre og ha bedre pakker og tilby til sparere? Og det samme med politikere. Jeg har aldri møtt noen som er så opptatt av hva de tror folk mener som politikere. Sånn at nå, de siste årene, når vi har sett at folk begynner å si at de har lyst til å fly litt mindre, de har lyst til å ta mer tog, du har fått en stor gruppe på Facebook med 30-40 000 følgere som diskuterer hvordan man kan reise med tog og bedre togtilbud og så videre, så ser du at veldig mange av de diskusjonene som har vært der har blitt løftet inn i Jernbanedirektoratet eller der det er, med bedre sovevogntilbud, med bedre internettdekning. Nå skal heldigvis flere togstrekninger elektrifiseres. Altså det, vi kan være med å påvirke også strukturer og politikk gjennom om det, jeg tenker litt sånn, en kombinasjon av å gjøre noen gode miljøvalg i hverdagen, snakke med vennene våre, naboene, dele litt på Facebook, engasjere seg litt på Facebook, og så gjerne melde seg inn i en miljøorganisasjon, eller melde seg inn i et politisk parti, eller stemme på et politisk parti. Da får du liksom gjort noe på alle nivåene, både i ditt eget liv, og være med å påvirke strukturene. For dem som prøver å si at det ikke har noe å si hva du gjør, det bare stemmer ikke. Det er ikke sånn. Og så er det litt sånn, hvordan skal vi forholde oss til den store eksistensielle krisen vi står overfor? Jeg tror at de fleste av oss har godt av å kjenne på at vi er med, at vi prøver å være en positiv kraft i møte med det der. Jeg synes det er to sånne viktige budskap med det du sier nå, Anja, som også kommer veldig tydelig frem i boken. Det ene er jo akkurat det du sier med at altså, alle måneder drar. Altså, hvis vi skal til null, så er ikke det sånn at alle de andre skal kutte utslippene, men jeg skal fortsette. Sant? Altså, hvis vi skal til null utslipp, ja, da må alle utslippene vekk. Da nytter det ikke bare å si at det finnes, for det finnes alltid noen som er større og sterkere og verre enn deg. Men det betyr ikke at du kan la være å gjøre noe. Tvert imot, alle må gjøre alt de kan. Og det andre var at etter at du i boken din hadde kuttet ganske mye av dine egne utslipp, så gikk liksom de offentlige utslippene, altså utslippene fra det staten og kommunen og resten av altså Norge, det offentlige Norge driver på med, gikk fra å utgjøre en liten del eller en del, mindre del av det du gjorde, til å utgjøre mer enn halvparten, eller omtrent halvparten av det du gjorde. Mer enn halvparten. Sant? Og det betyr bare veldig enkelt at ok, du kan gjøre mye, men det spiller utrolig stor rolle hva du som person og som velger og som innbygger i en kommune prøver å få kommunen til å bidra med for at offentliges utslipp også skal gå ned. Og det tenker jeg det er en liksom nyttig lærdom. Nå har jeg gjort mitt. Nå må dere gjøre den jobben som dere er satt til å gjøre for å kutte utslippene. For det er utslipp som er på en måte mine fordi jeg er innbygger i Norge. Og da, nå runder vi av her, men da har du har 10 gode råd på slutten til kanskje som hovedsakelig sikter seg inn mot de offentlige og mer sånn systemutslippene. Hva er det beste rådet? Ja, det beste rådet er at alle utslippene skal til null, og at vi må lage oss en overordnet plan for hvordan vi skal klare å få det til. Det er det viktigste. Det er at vi må lage den planen for hvordan vi skal til. Og nå sneker jeg inn et ekstra, og vi må gjøre det på en rettferdig måte gjennom å ha et godt samarbeid mellom arbeidslivet og arbeidslivet sine partner og all resten av befolkningen og miljøorganisasjoner som må spille inn her. Men det tenker jeg er liksom de to viktigste tingene. Sett deg mål om å komme til null, lag en plan for det, sørg for at vi har nok energi til å klare å få det til, og så gjør dette i god dialog sånn at vi får til en rettferdig omstilling. Jeg vet ikke om du ville avsløre hvor du havna en på den stigen her, men tenker du at det eksperimentet som du har gjort, er det noe flere bør gjøre? Eller,
Nei, altså, jeg konkluderer jo med at at jeg ikke vil anbefale folk å gjøre det jeg har gjort. Og litt av grunnen til det fordi at jeg tror at det blir jeg tror det feil fokus. Jeg tror det feil fokus at alle enkeltmennesker skal legge så mye energi og kraft i å prøve å gjøre absolutt alt rett, når vi summerer opp og ser det som vi snakker om nå, at det offentlige står for over halvparten av altså det offentlige sine klimautslipp sprenger den totale rammen for klimautslipp til hver enkelt av oss innen 2030. Så liksom, vi kommer ikke i mål hvis ansvaret skal legges på enkeltindividet. Så vi trenger de der store strukturelle endringene. Men ikke prøve å gjøre det jeg har gjort. Finn heller noe som overkommelig. Liksom, vel ut. Gå gjerne sammen. Noe av det jeg ser at veldig mange som opptatt av klima og miljø blir sittende med det engasjementet sitt alene. I det det lett å bli altså å føle seg alene og føle seg litt trist og føle seg distansert fra resten av samfunnet. Så heller gå sammen om det med familien din, om det på arbeidsplassen, i fagforeninger, og snakk sammen. Hva har vi lyst til å gjøre? Hvordan det vi skal prøve å påvirke? I det fellesskapet så tror jeg også at du finner mer motivasjon til å fortsette enn hvis du skal bli sittende med alt det her alene. Så der jeg startet bokprosjektet med litt sånn panikkartet følelse, hva kan jeg gjøre? Jeg må gjøre alt jeg kan. Så avslutter jeg jo med å si, ikke sant, don't panic, organize. Organisere det, i stedet for å bli sittende alene med det. Fordi vi trenger, altså jeg helt enig med Heike, vi trenger den der store planen. Vi trenger også mange små planer, men ikke sant, vi trenger en plan. Den planen lager vi ikke best utifra panikk, men av at vi samler oss og setter oss ned og snakker sammen og lager gode løsninger. Jeg heter det, jeg vil bare spille inn på slutten der, for jeg synes jo at, altså fordi at det ligger jo veldig mye i boken din som en inspirasjon til å si sånn, du kan faktisk gjøre ting, og det faktisk en del ting, og det spiller en rolle hva det du gjør, men det enda mer kraftig å gjøre det sammen med andre, sånn at det spiller en rolle om du dropper en flytur, sånn at det spiller en rolle for utslippene og fotavtrykket ditt, men du må gjøre mye mer enn det, vi kommer ikke i mål med å gjøre det på den måten, men nettopp det perspektivet om at alle må gjøre alt de kan, enten det på en måte staten, eller det er kommunen der du bor eller bedriften der du er. Altså nettopp dette med at alle de fellesskapene du snakker om, da, enten det menigheten eller det fremtiden i våre hender eller hvor som helst, lokalmiljøet, borettslaget ditt der du bor, sameiet ditt, velforeningen. Altså det alle kan gjøre litt, og alle kan gjøre noe som vil være betydningsfullt, men det nytter ikke hvis du bare sier at det bare du eller bare du som skal fikse det. Sant? Vi må være inn i dette, vi må gjøre dette sammen, og da kan det gå fortere, og det kan gå fort nok, men det blir spennende å se om vi klarer å få til den koordineringen som helt nødvendig for å få til for å komme i mål. Yes. Men det må vi håpe. Det må vi håpe, ja. Jeg bare vil avslutte med å gratulere dere med to veldig gode bøker. Det jo et komplekst tema, men vi har vært litt inne på det, at de fyller hverandre ut ganske bra. Det er ikke noe tvil om at for at dette skal gå, så trenger vi kunnskapen der ute hos alle som sitter hjemme og hører på, og alle som skal lese en eller to bøker neste år. Og så er det jo høyst polytekniske problemstillinger, og utover neste år så håper jeg altså at så mange som mulig av dere og vennene dere forteller om Polyteknisk Forening for, at de følger med og kommer på alle de spennende møtene som vi har, om masse av de temaene som vi har snakket om i dag. Så jeg vil bare tusen takk for at dere stilte opp her, og så håper jeg vi ses igjen i Polyteknisk Forening. Takk for oss. Takk for oss.